I denne videoen skal vi vise hvordan du monterer en Reach Alpha-gripper på en Blueye X3. Det første du må gjøre er å slå av dronen og ta ut batteriet. Deretter tar du av sidedekslene og buoyancy-materialet. Ta tak i dekselet bak for å løsne plastklipset. Det neste steget gjelder bare dersom du skal ettermontere en gripper på en drone du allerede har. Det første du må gjøre er å fjerne de 4 torkskruene for å løsne frontdekselet. Deretter skal vi montere festepunktet til gripperen. Tre ringen inn til enden av skruekanten, sånn som vist her, og påse at festepunktet er vertikalt. Vekselsvis stram skruene godt til. Monter frontdekselet på plass igjen. Teip på festet for kabelføringen. Det neste vi skal gjøre er å fjerne blindpluggen. Gripperne kan festes til alle de 3 portene. Koble på gripperen og påse at styrepinnen treffer hullet på baksiden av dronen. Ikke stram for hardt når du skrur til. Før kabelen rett ned og inn langs hakket, og stripsen fast til festepunktet.
Klipp til stripsen. Sett tilbake flyteelement og høyre sidedeksel. Start med hengersel i front, og sving det på plass. Press dekselet godt på plass til du hører et klikk. Sett deretter venstre flyteelement og deksel på plass. Påse at kabelen ikke ligger klem, men at den kommer ut i hullet under. Fest sidedekslene med de 3 skruene. Legg dronen over på siden, og påse at festepunktet treffer det ovale sporet i gripperen. Skru til skruen. Skyv overflødig kabel inn i dronen igjen. Vi er nå klare til å slå på dronen igjen. Sett i batteriet og slå på dronen. Koble til enheten din, start appen, og gå til innstillinger, droneinnstillinger og Guestports, og se at gripperen er koblet til dronen. Start et dykk og se at du kan åpne og lukke gripperen med triggerknappene. Se kontrollersiden i appen for detaljer om hvordan gripperen styres. Det neste vi skal se på er hvordan man enkelt kan demontere gripperen. Start med å rotere gripperen vertikalt. Slå av dronen, legg den over på siden og løsne festeskruen. Skiv gripperen tilbake gjennom sporet for å komme til på kontakten, og løsne denne. Koble til blindpluggen for å beskytte kontakten, og skyv kabelen tilbake inn i dronen. Nå skal vi se hvordan vi kobler til igjen gripperen. Legg dronen over på siden, ta av blindpluggen og koble til gripperen. Dra gripperen ut gjennom sporet og sjekk at hullene overlapper. Pass på at festepunktet passer i sporet i gripperen, og fest skruen. Jeg håper denne videoen har vært til hjelp.
Men dersom det er noe som er uklart, så ta kontakt med support. Lykke til!